en drøm om å gjøre det stort på YouTube, og en som har gjort det, det er deg, Jonas, eller Average Jonas, som kanalen din heter. Kan ikke du fortelle litt om hva du driver med? Jo, jeg lager musikkvideoer, parodierer andre artister som fortjener parodier, prøver å være morsom der jeg kan, og ja, driver litt med gaming også, og gjerne lager gaming-sanger samtidig, for da treffer jeg sånn kul målgruppe. Og vi har vært så heldige å få være med på opptak av en av Jonas sine nyeste videoer. Jeg heter Average Jonas, og jeg YouTuber. Ja. Skal jeg snakke mer, kanskje? Det her blir rått! For å lage en YouTube-video så må du først ha en idé, og så må du planlegge hvordan du skal gjennomføre den ideen. Så må du spille inn lyd. Og så må du spille inn video, og så må du mikse og redigere lyd og video. Og så må du laste det opp, og så til 20. og sist så hjelper det også å promotere det. Nå sitter jeg der og klipper og spiller inn musikken. Først fokuserer jeg på å bli fornøyd med hver del av medleyen. Og så når jeg er fornøyd med hver individuelle del, så prøver jeg å finne en slags sånn helhetlig sound, at det skal være en viss samklang på alle klipper og så videre. Det er spennende å jobbe med denne gjengen her, da. Er jo, alle er jo like sprø, så det blir jo spennende å se hvordan det funker i lengden. I dag så er det en litt spesiell utfordring, og det er jo at det er veldig mange Jonaser i salen. Så derfor så må vi filme en og en take, hvor han flytter seg rundt omkring i salen. Og i etterbehandlingen, eller i redigeringen, så vil vi da legge inn alle Jonasene i ett og samme bilde. Og da vil totalbildet bli mange Jonaser i hele salen. Og så har du en YouTube-hit. Jeg likte det. Ja, det har du tenkt.